Midtskogen. 5. Martin Pettersen. Nummer 6. Sander Engstrand. 7. Bavit Ottestad. Og med det vil vi ønske publikum en riktig god kamp og god fornøyelse. Etter snaue 62 minutter utligner altså HamKam til 1-1. Skåring av spiller nummer 7, Davi Mann.
Marcin Jaskolski av kampen. Og med det kan vi gratulere HamKam G19 med tredjeplass og sikre bransje. Vi vil takke spillere, dommere, lagledere og publikum for kampen. Og ønsker dere hjertelig velkommen til neste hjemmekamp, som også er siste hjemmekamp for sesongen, som er neste uke til samme tidspunkt. Takk for oppmøtet, og vi ses igjen.